Du, det er meg. Er du veldig opptatt akkurat nå, eller? Nei, fordi du må komme og hjelpe meg, fordi jeg... Hallo? Hallo? Unnskyld? Hei, du har ikke en mobiltelefon jeg kunne få låne. Min gikk akkurat tom for batteri, skjønner du? Nei, nei, dessverre. Okay. Du vet ikke om det er noen telefonkiosk i nærheten, da? Nei, jeg tror ikke det, altså. Faen. Du, det høres ikke kjempeteit ut, men du har ikke mulighet til å hjelpe meg med å skifte dekk på bilen min. Jeg har prøvd å ringe etter hjelp, altså, men jeg gikk tom for batteri, og jeg tror ikke jeg klarte det selv for å si det. Ah, ja, sorry. Jeg er virkelig heldig med meg i dag. Nei, men jeg skal ikke forstyrre deg mer, jeg. Men jeg har en telefon hjemme da, du kan få lov til å låne den hvis du vil. Ok. Hvor bor du da? Bor rett der oppe. Ok. Ja, det kan jeg jo. Ja. Du skal bare komme inn, altså. Jeg tenkte, du har ikke en mobillader, da? Altså, slipper jeg å bruke din telefon, og så sparer du de pengene, mener jeg? Nei, jeg har ikke det, men du skal bare låne telefonen min, altså. Ok. Ja, den står rett her. Har du sånn fortsatt? Jeg visste ikke at noen hadde de. Jo, jeg har det da. Skal jeg ta meg på beina, eller? Ja, eller... Du bestemmer selv, du. Hei, du, det er meg igjen. Ja, jeg gikk tom for batteri på mobilen min, skjønner jeg. Men du, jeg har dekket på bilen min er punktert. Ja, du må komme og hjelpe meg, eller i hvert fall kjøre meg for jobb. Ja, takk. Men jeg kan stå og vente ved bilen, den står... Du trenger ikke det, altså. Du kan godt vente her. Jeg tenkte kanskje jeg skulle ta en kopp kaffe, så kanskje du vil ha en du også? Den er ferdig alt. Ok. Hva er adressen ditt da? Solveien 258A. Du, jeg bare venter her, ja. Jeg har fått låne telefonen i huset av en som bor rett ved siden av der bilen min står. Det er Solveien 258A. Ja, ja, selvfølgelig.
Okej. Ha det. Så da er hjelpen på vei? Ja, det var kjæresten min. Skulle komme og hjelpe meg nå. Sa han om hvor lang tid det skulle ta, eller? Vet du hva, jeg har jo ikke hilst på deg ordentlig. Tusen takk for at jeg fikk låne telefonen din. Jeg heter Tina. Peter? Jeg har ikke noe særlig på veggene her. Har du ikke noen bilder eller noe? Nei. Nei, det er ikke så lenge siden jeg flytta inn, så jeg har ikke hatt så mye tid å jobbe og mye og sånn. Hva jobber du med? Jeg leser. Du leser? Altså, jeg jobber for et bokforlag, så jeg leser manuskripter før de gis ut som bøker, og så sier jeg hva jeg syns. Det ser jo ok ut det da. Ja, jobber du her hjemme da, eller? Ja. Jeg er også ute på benken her ute da. Ja, selvfølgelig. Flaks for meg da at du jobbet på benken i dag. Faen. Vet du hva? Jeg glemte å låse bilen, jeg. Jeg har en del ting der, så jeg burde kanskje gå og sjekke at alt er der. Du trenger ikke det. Du kan se bilen fra vinduet. Ja, ikke fra det vinduet, men fra vinduet på soverommet. Vil du ikke komme inn hit litt? Den er morsom, den der. Ja. Oi. Du, jeg henter noe å tørke opp med. Hva er det som har skjedd med hånden din egentlig? Det er kjæresten min. Takk for hjelpen.
Train to get.